alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Jeg er litt trøtt i dag, derfor ikke full energi på den. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Mina og er 17 år, og du er hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. Så grunnen til at jeg vlogger i dag, det er på grunn av at det er en ganske spennende dag for familien min. Vi gjør en liten forandring i familien. Har du nok allerede sett på tittelen, så det er ikke noe vits i å holde det hemmelig. Vi skal nemlig plukke opp en kattunge etterpå, som er ganske spennende. Så planen i dag er å hente katta, det gjør vi i kveld. I tillegg så har jeg fått en svær pakke som jeg skal unboxe for dere. I tillegg til det er det veldig mange av dere som har spurt meg om Mina, hvordan sminker du deg om sommeren og så videre? Og det er veldig simpelt. Det er ikke verdt å lage en hel video på det alene, så derfor kommer det i denne vloggen her. Så blir det outfit of the day. Ja, dere vet, en normal vlogg, rett og slett. Men som dere ser så har ikke jeg akkurat fiksa meg i dag, så vi kan vel egentlig bare starte med å gjøre det. Altså, hva i det hele tatt er den dotten der? Jeg er så flink på å lage rare dotter. Vi starter med å skifte vi. Jeg tror ikke jeg vet om én ting som er mer old school på YouTube enn å gjøre det der. Ok, la oss aldri gjøre det der igjen. Men i alle fall, her er da outfit of the day. Ganske simpelt, egentlig. Så kjolen den er fra en bruktbutikk i Göteborg, som dere så i Göteborg-bloggen min. Det var da jeg kjøpte den. Jeg bare elsker den kjolen, og jeg bruker den så ofte. Og så genseren min, eller rettere sagt, det er en body. Og den bodyen den er fra Shein. Den har sykt fine detaljer. Så det er egentlig outfit of the day. Jeg har ikke på meg sokker. Jeg burde kanskje gjøre det. Nå må vi gjøre et eller annet med håret. Dere vet, bare meg som prøver å late som jeg har et veldig ryddig rom på heltid. Vi kan starte med å prøve å ta ned denne dotten her, fordi at, ja. Ok, jeg er sikkert den eneste som gjør dette her, men jeg pleier å gre frem babyølene mine, fordi det synes jeg ser så plain ut uten. Vi kan vel egentlig si oss ferdig der. Nå orker jeg ikke å strømme noe mer med det. Det der er basically meg i alle livssituasjoner. Ok, så det der er da mitt sminke-setup denne gangen. Jeg har speilet mitt her, sminket min her, og vi er klare til å bare starte med denne mini-sminketutorialen. Så det jeg har startet med, det er bare å ta solkrem i hele ansiktet, for det er alltid viktig å beskytte huden sin, særlig om sommeren. Og det jeg gjør etter det, det er bare å hente concealeren min. Det ser veldig skitten ut akkurat nå, så ikke se på den. Det er Fit Me concealeren til Maybelline. Dere vet min Holy Grail, jeg bruker den hele tiden. Antageligvis er den kanskje litt lys nå, for jeg har blitt litt brunere i sommer, men vi prøver. Så bare går vi med kost. Da vil jeg si meg ferdig med concealeren. Og når jeg bruker concealer om sommeren, så pleier jeg ikke å ta så himla mye. Så det kommer ikke til å crease i løpet av dagen, så derfor pleier jeg ikke å sette det med pudder. Antageligvis er det mange som tenker at, å, det er et no-no. Men jeg liker litt den der glowy looken. Ja, og så hvis det begynner å crease litt, så kan jeg bare tappe det på plass igjen, ikke sant? Så er det good. Dette her er egentlig grunnene til at jeg aldri har sminkevideoer. Det er fordi at jeg gjør ting på en så annerledes måte enn de aller aller fleste, og de som faktisk kan sminke seg, de dømmer meg sikkert hardcore akkurat nå. Det er bare min måte å gjøre det på. Ja, det kan du trygt si. Om det er på vinteren og så videre, og hvis jeg bruker litt mer sminke, så pleier jeg å sette. Så over til bryna. Som dere vet, så har jeg ganske fyldig og mørke bryn fra før, naturlig. Men jeg har noen områder hvor det er litt, sånn, litt mer skjer enn andre, og så har jeg det arret mitt her som jeg ikke kommer til å få bort uansett. Ripp. Så det jeg pleier å gjøre om sommeren, det er bare å ta en gjennomsiktig brow gel. Denne her er fra, hvordan uttaler jeg det? Vivienne Sabo. Så det jeg gjør er rett og slett bare å gre gjennom bryna, bare forme de litt mer. Da er jeg ferdig med den, så da bare lar jeg den tørke litt. Og mens jeg lar bryngelen tørke litt, så bare tar jeg denne kosten her, og det palettet her. Begge deler er kjøpt på Loco, som jeg hadde et samarbeid med tidligere i år, og jeg bare elsker disse produktene, så jeg bruker dem enda. Så bare tar jeg de bronsfargene her, og så rett og slett bronser jeg bare opp ansiktet mitt litt. Og nå tenker dere, ja, men Mina, du satt jo ikke concealeren. Da kommer det til å bli skikkelig ujevnt og så videre. Og nei, jeg har bare brukt concealer sånn i midten av ansiktet på en måte, og så bruker jeg bronser i yttersiden, så det blir ikke sånn patchy da. Eller jeg synes i hvert fall ikke det blir det. Og innen også har sikkert bryna trykket litt, eller bryngeléen. Så da bare tar jeg brynskosten min og Anastasia Beverly Hills sin brow pomade. Så da bare fyller jeg en bitte litt på de spottene der jeg mangler litt hår, eller der jeg trenger å fylle inn litt da, rett og slett. Det er mange som ville tatt bryngeléen sist, men jeg bare foretrekker å gjøre det først, for da har jeg på en måte formen, og så kan jeg bare fylle inn sånn bitte litt der jeg mangler. Så da er bryna ferdig, og nå er vi nesten ferdig med sminkelooken. Det siste jeg mangler nå, det er bare litt mascara, og da bruker jeg denne her. Dette er False Lash Effect Mascara, fra samme merke som øynbryngeléen. Altså, jeg strever med å ikke ha munnen sånn.
hver gang jeg gjør mascara på kamera. Så det her er bare min ferdige go-to sminkelook om sommeren. Husk at du gjør sminken din akkurat som deg. Dette er bare hvordan jeg gjør sminken min. Så da fikk jeg presset inn min sommerlook inn i denne lille vloggen her. Og nå har jeg en veldig spennende ting som skjer, fordi at jeg har en megapakke på rommet mitt som jeg har ventet på. Og jeg er så excited for å åpne den. Ok, jeg tror den vinkelen der passer. Hele denne videoen her er meg som prøver å finne vinkler på ting. Det er så vanskelig å finne et sted å plassere det kameraet her. Men som dere ser bak meg nå, så har jeg en gigapakke her. Og jeg kommer til å åpne den for dere nå. Jeg vet allerede hva det er, og hvis du følger meg på Snapchat, så vet du antageligvis hva det er også. For jeg pratet om en ting som jeg skulle bestille for en god stund siden. Bare sånn at det er klart, dette her er ikke sponset av noe slag. Dette er betalt helt selv. Altså, ser dere hvor stor denne esken her er? Og jeg er så gira! Ok, jeg har hentet saksen min, fordi dere vet. Ikke noe unboxing-video uten saksa. Skal vi prøve å gjøre dette her uten å ødelegge det som er inni? Hei! Så ja, det er unboxingen. Jeg har nemlig kjøpt meg en ny iMac. Bare for å liksom snakke om dette her da. Dette er noe jeg har spart veldig lenge, bare sånn at dere vet det. Det var ikke noe jeg bare kjøpte. Så jeg innså først nå, når jeg redigerer, at denne forklaringen ble veldig lang, så jeg skal bare gi deg en kort versjon. Det jeg har pleid å redigere på er en gammel Mac som har hakket veldig mye, og jeg har blitt nesten gæren når jeg driver og redigerer på den. Så dette her er bare min investering i YouTube, og for å gjøre videoene bedre, det er derfor jeg viser det til dere. Og det var veldig mange av dere som ville at jeg skulle unboxe den på YouTube, da jeg postet på Snapchat at jeg hadde kjøpt meg en ny Mac. Så det er bare kort versjonen. Dette er ikke ment som skryt. Så det er egentlig bare en oppdatering. Nå kommer jeg til å kunne lage mye bedre YouTube-videoer, og jeg kan fokusere på å legge inn flere detaljer enn det jeg kunne før, fordi at da hakker den ikke så mye, og da blir ikke jeg gæren av å redigere. Men jeg har bare vitt at dette her ikke var spontant, det er noe jeg har ønsket meg veldig lenge, og nå har jeg endelig tatt meg råd til å kjøpe det. Så lommeboka griner, men jeg skriker av glede, så... Åh, det kommer til å bli en drøm å redigere videoer. Men jeg synes ikke vi skal sette noe mer fokus på denne her akkurat nå. Men samtidig som vi hadde denne vinkelen her, så kan jeg egentlig bare fortelle dere hva som skjer. Snakk litt fortere, eller Mina? Nå griller mamma pølser i hagen, så vi skal bare spise et par pølser før vi legger ut på en roadtrip. Jeg tror jeg skal øvelseskjøre. Og så skal vi hente kattungen. Det der irriterte meg. Men i alle fall, nå er det endelig en timelapse i denne vloggen her, så nå får jeg endelig satt på litt musikk. Fordi at jeg tror jeg har snakket hele denne vloggen her, og det er ikke så spennende å se på. Beklager. Kamera faller om 3, 2, 1. Ops. Da er vi hjemme igjen, og katten er hentet. Det er nå helt kattefeber inne. Så derfor tenker jeg og pappa nå at vi tar oss en tur på sjøen. Veldig simpel matservering, men veldig godt, så det går bra. Jeg glemte visst å avslutte denne vloggen her, så jeg kommer bare til å gjøre det nå. Jeg håper vloggen var innholdsrik, og at dere koser dere med vloggen. Og så håper jeg du får en fin morgen, kveld, dag, ettermiddag, uansett når du ser denne videoen videre. Og så krysser jeg fingrene for at vi ses i min neste video. Snakkes!